Vi starter med å tegne et vanlig rektangel, og det rektangelet kan være halve båtens bredde. Så hvis vi prøver oss da på en halvmeter bredde, da blir prammen en meter brei. Jeg vet ikke om det stemmer, men det er ikke så gærent. Så tegner vi opp en Bézier-kurve for å egentlig bare vise formen på båten. Så tar vi i de nodene her og lager skarpe kanter på de sidene der. Og da sitter vi igjen med en fin form på en båt. Vi kunne jo selvfølgelig trekt til de også gjort det. Så skal vi tegne på bordgangene, og da bruker vi roterte rektangel. Kan vi tegne på et bord der og et bord der. Så går vi ned. Bare pass på at de overlapper litt, for da blir det litt finere. De som skjønner det her, ser jo da at vi kan tegne veldig avanserte båter hvis vi skulle prøve å ha lyst til å tegne vår egen båt. Så TurboCAD er jo ikke bare for å tegne hus og bil og båt. Så slår vi sammen alle de her med 2D-add og går ned på flagget. Så er det blitt ett objekt, altså en region. Så skal vi også ha et bord oppe på toppen der, et sånt et som vi kan sitte på liksom. Hvis det er en seilbåt, så slår vi sammen de også, og da får vi en region av det hele. Så vrir vi det, og så tar vi og lager en kopi og skyver den ene bakover og skyver en forover. Det er klart vi kunne lage flere sånne halve profiler, men vi ser at det funker med 3. Så skal vi gå og finne det lofteverktøyet og klikke på lofteverktøyene og sier finish på den. Da fikk vi båten opp etter bare litt over 1 minutt. Så skal vi ta oss og bare gjøre en liten endring her. Du ser at vi kan gjøre endring etterpå, og her kan vi forme. Det gikk jeg litt for langt. Hvis det blir for mye spenn, så klarer den ikke. Her ser jeg at dette ble også en liten spenn, men det her er bare. Så skal vi ta og trekke over midten, for jeg synes den ble litt for trang. Så ser vi, skal vi bare ta og dandere så vi får en fin form på båten. Husk at den blir dobbelt så bred da vi skal speile den. Tar jeg litt bak, og så ser vi en bakkanten, legger jo litt sånn bakover, for jeg mener huske det er det, og sånn er det vel også på forkanten. Så vi bare tar og så danderer de. Jeg ser vi tar og så trekker den litt opp i bånd, og da ser vi at vi begynner å få et pent skrog. Studer det her litt godt før du begynner å speilvende og sånn. Bruk litt tid på det her. Så ser vi der er den for høy på midten. Kan trekke litt mer ned. Så ser vi kanskje løft den opp litt mer foran. Ja, jeg synes den begynner å bli ganske fin form på den. Så da tar vi setter den sånn at vi ser den litt i perspektiv. Og så går vi og tar en mirror-kopi og bare snapper om nederst og nederst der, så har vi speilene. Så kan vi gjerne ta og slå de sammen ved hjelp av 3D-boolinsk funksjon, og da blir det et objekt ved hjelp av 3D-add. Så skal vi tegne på de spantene, og da skal vi bruke en vanlig boks. Så tegner vi de gjennom hele boksen, og så etterpå skal vi bruke 3D-substrakt og bevare det vi skjærer bort. Da tar vi først og tegner på sånn at det vil ligge inntil veggen. Vi kan gjøre den litt grann tynnere. Og så går vi ned og velger kopi. Og så tar vi en kopi der. Og en der. En der. Og en der. Og så tar vi og danderer de litt, sånn at de kommer i riktig. Jeg har ikke så veldig god greie på båt, så det her bare ut fra hukommelsen. Jeg har ikke sett bilder av en prom engang, så jeg bare, det er sånn som jeg husker det fra den gangen jeg var liten og kjørte prom. Ta
tar vi en kopi enda nå, og så kan vi ta og snu de. Vi kan legge de litt sånn at de parallelle med den linja bak. Løfter vi de opp, og så skulle vi skyve, så skyver vi den inn. Vi gjør det samme her også. Pass på at vi får den innenfor selve båten, for ellers så får du litt problemer med kuttinga. Så da har vi gjort det på alle sammen. Så kan vi merke alle de boksene, bare trekke over og ta med den i bånd. Og så bruker vi multi-add. Da slo den sammen alle de, så da ble det til ett objekt alle sammen. Så går vi på 2D-substrakt, og husk å trykke av Don't remove the subtrahend, for da står den igjen med det man skjærte ut. Og da får man en part 3D som man kan eksplodere en gang, og får en solid, så eksploderte vi den en gang til, og da fikk vi mange solider, så kunne vi bare trykke fra de. Så skal vi ta og skjære ut de der spantene. Først tar vi og løfter de bare litt grann opp, så at vi ser det litt sånn. Da ligger de fint innpå her. Så skal vi ta og tegne på at vi kan bruke en ellipse, snapper til M og går bort til N der, og så trekker vi ned, så ser vi at da får vi en fin overrunding der. Så går vi på i verktøyet Quick Pull, og så kan vi bare skyve igjennom, så den borte. Så gjør vi sånn med alle de andre her også. Vi bare trekker ned. Sånn. Og så går vi på Quick Pull og skyver igjennom. Går vi på neste. Snapper til M, snapper til N og trekker ned, så vi ser det bra. Går på Quick Pull og trekker igjennom. Det ser bra ut. Så tar vi neste. Snapper til velger Workplane, snapp til M og snapp til N og trekk ned. Og så går vi på Quick Pull. Velg Workplane, snapp til M og snapp til N og trekk ned og gå på Quick Pull og trekk igjennom. Da har vi faktisk hele båten oppe i løpet av bare cirka 7 minutter. Vi kan også tegne på skal vi se, vi kan jo tegne på et sånt der sete som ligger bak her, som de skal sitte på. Vi legger den bare der, og den detter jo da helt ned på workplane, men det gjør ikke noe, vi løfter jo opp etterpå. Så tar vi et sete der, og vi kan tippe den opp. Vi kan snappe den akkurat like høy som der, trykker vi bare på en, så merker vi begge to, og løfter de opp, og da ser vi at de legger seg inn i båten. Så jeg ser den litt skjev bak der, så da kan vi jo bruke det verktøyet Face Editing. Den har vi der, ja. Går vi på den, tar vi i Y-aksen og vrir den bort, og kan egentlig trekke den rett inn. Sånn. Kan vi gjøre det på andre siden også? Vi tar den der, tar i Y-aksen og trekker den ut sånn som den ligger fint inni her. Ja, vel, så har vi den. Skal vi tegne på en åregaffel? Da også kan vi skrå kantene ved hjelp av den som du skrår med. Hvis vi finner på den, så kan vi tegne på to årepinner oppå der, og da bruker vi sylinder. Bare velg workplane og tegn opp en sylinder, merk den, lag en kopi av den. Og så grupperer vi de to. Så kan vi ta og bare løfte den rett oppå. Selvfølgelig så burde vi jo bare tegne den rett på siden med en gang, så hadde vi spart litt tid. Men det her går jo for så vidt veldig fort. Så nå er jo båten oppe der. Tar vi de to og speilvender om midten på båten. Bare skyver den først bakover og setter den sånn at den får plass til å sitte og ro.
Så går vi da på en mirrorkopi som vi finner der, og speiler gjennom midten av båten, og da kommer den på andre siden også. Skal vi ta løften opp litt foran på her sånn, og så lage en liten sånn fin avrunding der. Da kan vi jo finne en ellipse, nei, vi kan finne en bue som går gjennom tre punkt, er vel greit. Den som heter 1-3-2, den. Og så kan vi snappe der. Ja, da snapper den bort til den siden, da kan vi ta det der også, og så kan vi bare løfte den opp. Og så bruker vi kvikkpull igjen og skyver igjennom. Så er den borte. Ja, vi må ta bort de også, de tappene som ble stående igjen, for den ble jo litt skjev. Så kan vi ta oss og tegne på et lite hull foran også, på båten. Og da tegner vi bare en sirkel innpå der, og så går vi og trekker igjennom. Da har vi muligheter til å binde båten vår også. Skal vi se, da tror jeg vi skal tegne på en liten mast også, ja. Da må vi ha en liten sånn benk til å sitte på foran der også. Kan vi lage et lite hull i den, men vi tilpasser den først ved hjelp av Edit Face. Nede på der. Da vi bare trekker den inn, og så gjør vi sånn, og så trekker den inn. Da må jeg bare si at jeg har ikke trenet på den båten her på forhånd, så jeg tar det egentlig helt på sparket her nå. Så vi kan trykke på den, og så skyver vi den inn sånn. Best å se den fra topp faktisk, og så skyver vi den inn sånn. Jeg tror ikke det mange tegneprogram som du kunne gjort dette her raskere og bedre i. Husk at det også veldig parametrisk, så du kan gå tilbake og gjøre endringer i ettertid. Det her var hull for masta, så tegner vi på en mast, og så setter vi på en sånn kjegle som vi kan trekke opp og kutte på toppen. Ja, kanskje noe sånt. Bare passe på at vi får den sånn på toppen der. Hvis den ble litt for tjukk, så kan vi i ettertid gå og så endre på målet. Skal vi sette bare 20 ned i bånd på den, så blir den ikke så tjukk. Og så skyver vi den litt ned, sånn at vi ser den kommer ned i båten. Skal vi tegne på en sånn bom på det seilet, og da kan vi tegne det litt ut på siden. Velge Workplane på den siden, og trekker ut en bom. Ja. Så skal vi tegne et seil, og da bruker vi igjen Bézier-kurver. Vi kan bruke tre Bézier-kurver. Den første kan vi legge opp på toppen her. Ja, vi kan snappe til nederst, og så kan vi gå bort til nederst der. Bare to punkt på kurva, det holder. Og så kan vi lage en liten spenning inn, liten sånn bule på den. Så trykker vi på space-knappen, og så lager vi altså to kopier oppover. Den øverste kan vi gjøre veldig mye mindre. Sånn, skal vi se. Den under der kan vi ta og gjøre litt sånn. Vi kan godt lage en god spenning i den, sånn at den buler litt mye ut der. Så går vi på et lofteverktøy der også. Og lofter imellom de tre kurvene, så får vi opp et lite fint seil. Ja, nå ser du at vi kan forme det seilet etterpå hvis vi vil ha det til å bule mer ut, eller hvis vi vil ta oss og flytte på seilets lengderetning. Vi kan gjøre den litt trangere her oppe på toppen, litt sånn. Det burde jo kanskje egentlig vært helt spiss, men det gadde jeg ikke. Så tegner vi da på et litt vann under, som vi ser sånn, og vi kan bare skyve den opp, dandere det litt. Vi kan se den rett fra topp, og så flytter vi den inn sånn. Og så kan vi ta og se hvordan denne ser ut. Så legger vi på en gråfarge først, ja, og så setter vi på litt farge, og da ser vi båten og fin den ble veldig fort.